Det kjører akkurat et tog forbi. Det går mange tog i Rolf Jacobsens dikt. Du er glad i tog. Ja, jeg vet ikke hva det kommer av. Det har falt seg sånn. Jeg bor her 4 meter ifra Dovrebanen med 30 tog utenfor hver dag. Og jeg vokste opp så å si vegg i vegg med en jernbanestasjon. Og da jeg kom til Oslo, så fikk jeg hybel hos en broingeniør i Statsbanen som hadde alt, visste alt som kunne vites om jernbaner. Det er tilfeldigheter. Men jeg liker jernbaner. Har noe med reiselyst å gjøre, noe med forandring å gjøre. Klokkeslett og tid. Jeg dikter ofte. Jeg synes det er veldig godt å sitte og skrive på et tog. Jeg tror det har noe med skinnerytmen å gjøre.